Kjolap alle sammen, og hjertelig velkommen til Flipp Klipp. No Man's Sky. Ja, prøver å spille No Man's Sky. Ja, det var det titlen var. Det mest hypet spillet noensinne. Du gleder deg veldig til det. Jeg gleder meg veldig til å se hvordan det fungerer. Jeg har hørt fæle rykter om det på PC. Det tok oss tre forsøk å launche spillet. Men kjapp bakgrunn. No Man's Sky, det er et enormt romutforskningsspill. Det vi har hørt er at PC-versjonen er veldig dårlig, siden det er en såkalt PC-port. De har tatt et PlayStation-spill og gjort det til et PC-spill. Ja. Det første inntrykk her er jo at menyen lagger veldig. Yes, og det er det vi har hørt. Det lagger veldig, og kontrollen er clunky, og... Men jeg hørte at det funker veldig bra på PlayStation. Åh, det her brukte jeg lang tid på å skjønne. Nå skulle du tro at den lasta, ikke sant? Ja, men du må trykke E. Du må holde inne E. Du må holde inne E, selvfølgelig. Det er noen dystete løsninger der, altså. For du har testet spillet for å se om det fungerer. Ok, greier at nå er jeg litt negativt innstilt og forventer dritt nå, fordi jeg har hørt så mye dritt om det. Om det er så dritt som jeg kanskje tror det er, så er det her den største skuffelsen noensinne. Fordi det her spillet... Du gleder deg så sykt, det spillet her. Åh, det har vært hypet. Og så hypet det vært. En ting vi kan si er at vi har funnet at det er ikke multiplayer. De sa det var multiplayer, men det er så stort at spillere vil aldri møtes uansett. Det er ikke tilfelle. Tydeligvis da, vi har ikke testet det selv. Nei, men si det du vet der. Det som jeg har hørt er at folk på streams har klart å komme til samme sted i dette enorme universet, som er like stort som et univers. Mm-hmm. Og de har klart å komme til samme sted, men ikke sett hverandre. Ja. Og det er jo litt synd, da. Jeg testet litt i stedet, og ser det som at vi startet på begynnelsen der vi var igjen. Ok. Det er sykt mange rare stemmer. Nå er vi på plan Yukurbikeya. Ok, hva har vi fått beskjed? Det vi skal gjøre nå er å fikse Analysis Visor og Scanner. Vi trenger 25 carbon og 25 iron. Ok, vi går utforsker. Det er jo et slags element av liksom den Minecraft-typen av utforsker. Og det hakker veldig. Det stemmer. Det er et element av liksom en Minecraft-type utforsking hvor du må hente ressurser og bygge ting, har jeg skjønt. Åh, men se her nå. Her får vi på en måte det første valget. Dette er en sånn mystisk ting vi har hatt med oss hele tiden. Spørsmålet er, skal vi akseptere Atlas sin guidance, eller skal vi bare gi blanke F og gjøre alt selv? Her vil jeg velge den der, da. Og her også satte jeg fast ganske lenge, så jeg trykker på den. Det er ikke greit, jeg må holde inne. Hva er det for et valg? Hva slags valg er det de har gjort der? Er du brød i huet? Er hudet laget av loff? Det jeg tror som har skjedd med at dette spillet har blitt hypet veldig av PlayStation. Og det jeg tror har skjedd her er at PlayStation har gitt masse penger til å utvikle PlayStation-versjonen, og så hadde de 30 minutter før de skulle launche spillet, og så lagde de en PC-versjon. Det har jeg inntrykk av. Damage machine. New technology. Takk for det. Ok, nå har vi fått noen kanongreier. Åh, det hakker! Og som det gjør, ja. For der tror jeg skal begynne å slåss med etter hvert. Ja, det er jo sånn, altså, for nå er vi på... Oi! Det som er veldig kult her, da. Ta titt opp. Hva ser du over deg, Jonas? Her, hvis det var litt mørkere, så ville vi kunne se planeter, stjerner, og de vil vi kunne fly til. Ja, det er alle veldig kult. Alle tingene man ser er ting man kan utforske. Altså, sånn, det er sånn man ofte har i eventyrspill, da, at hvis du går over en bakketopp, så kan du ikke se, du kan ikke gå dit, du kan ikke gå til horisonten. Nei. Her kan vi utforske en planet som er like stor som jorda, i samme detaljnivå som jorda. Og det er det som det er enormt kult. Ubetvilsomt er skikkelig kult med spillet her, at det er lasteløst, så holdt jeg på å si. Ja. Det var ikke noe jeg kunne skjute. Nei. Siste gang jeg startet spillet, så startet jeg ved masse ressurser, da. Det er kult nå. Men jeg tror jeg kan fly. Ja. Ja. Du kan kanskje ikke fly så veldig langt, da. Oi. Så vi er på en type planet her som er litt kald. Men nå, hvis du skyter i lokalet, så skyter de deg, men du kan være fred. Ok. Ok. Du kunne valgt å ikke angripe dem. Ja, men siste gang, så, forrige gang jeg prøvde å starte det her, så angrep de meg seg selv. Så ok. Thermal protection er low. What the... Oi! Der legger det, ja. Kom her! Neutrino Mojo. Kom her! Jeg tror du tok den. Ja, ok. I så fall var det veldig tregt. Oi, det hakker. Ja, dette er et hakket spill. Kan jeg komme med en mistanke? Ja. Hvis du som ser denne videoen... Å, hjelp! Oi. What the heck, man?
Løp! Det var ikke lurt grep du gjorde der, ass, Jonas. Oi, det lagger! Åh, det lagger, ass! Dette er et hakkete spill! Men det jeg tror da, er at jeg tror det her er veldig gøy, men fy fader rullene, de skulle ikke sluppe PC enda. Det er så mye de må fikse her. Ja, det jeg skulle til å si før du nå blir drept, er at jeg blir ikke drept. Jeg mistenker at hvis du ser denne videoen om en måned, så har det skjedd noe greier. Jeg mistenker at det er et bedre spill om en måneds tid. Jeg var egentlig ganske kald. Ok. Ja, det er 48 minusgrader. Nå har jeg samlet en litt forskjellig stash her. Og svever litt der, så vi ikke mister litt. Zubribu, ok. Sentinel Force deactivated. Ok, da blir du ikke angrepet mer, kanskje. Jeg har ikke peiling her. Hva er det her da? Hadde jeg vært inne her? Atlas pass required. Ok, greit. Ja, ok, så hvor var det her? Er dette du som liksom har krasjet et skip? Ja da, det er det. Så du bærer med deg ting på skipet ditt som du ikke kan her, åpne? Ja. Den kan vi ikke reparere. Vi har ikke funnet karbon. Nei, vi må finne ressurser, Jonas. Men skal vi se her nå hvor Exo ser ut. Her må vi kunne lage noe gøy nå. Den jækeren her, hva gjør vi med den? Du må holde inne alt, Jonas. Neida. Det er bare for jeg ikke lov til å gå inn. Hva faen, Roland? Return høyre museknapp, bare for å gå tilbake. Det er jo ikke et PC-spill. Det er det ingen tvil om. Det er jo ikke det ene, nei. Hva kan jeg gjøre her, da? Jeg vil finne gunneren min, det er det jeg vil. Her er Starship. Det her, her er greia, da. Jeg skal fikse det her, så vi kan fly etter hvert. Du skal fikse romskipet, ja. Men dette har jeg hørt at kan ta ganske lang tid. Ja, det er så det er ikke sikkert vi får flytt i dag i det hele tatt. Nei, det er det ikke, men dere får si fra om dere vil at vi skal prøve det mer, da. Det er jo ikke så lett å spille dette. Hva får du gjøre? To claim them, please use options. Oi. What? Hva? Ja. Vi klarte noe, i hvert fall. Det er noe liksom sånn flytende greier her. En litt sånn svevende historie som jeg ikke synes er så veldig interessant. Ja, det som hadde vært dette hadde jo vært om det var full... Åh, du er der, ja? Ja. Jeg miner drona da, hvis du kjenner. Ja. Sånn, så fikk jeg den. Det er den som er multi-tool, kanskje, på menyen, den gunneren din. Ja, det kan hende, vet du. Skal vi se her nå da, om vi fikk mulighet til å reparere noe greier nå. Trenger ikke den, vi trenger jern. Ok, men jeg... Gå og grav litt da, Jonas. Ja. Jeg må bare lenger sted, ut av basen. Jeg må finne et sted som er varmere. Nå må vi finne det som skjer. Der borte, der er det varmt. Å, der er det noe spennende. Det der er plutonium, tror jeg. Ok. Eller plutrenium. Oi, hva foregår nå? Hvorfor er det så mange farger der? Jeg miner plutonium, da. Det er jo veldig tilfredsstillende at de flyr inn i deg. Ja, det her er deilig. Dette er noe du kunne gjort hele dagen. Det legger jo som et uvær, da. Å, fy fader, Roland. Der fikk vi jern! Tør dem opp på den snabler! Karbon, ja, for det er en inventory full, ja. Life support system. Ja, ta, der var det noe greier. Den røde skal du ikke ha der. Ja, men det er fullt, inventory fullt! Ja, men det var bare fra forskjellige items, tror jeg. Men nå stryker du snart med, Jonas. Ja, det er veldig synd jeg skal gjøre det da, fordi jeg har ikke... Men, ok, det jeg så skjedde i sted, det blå der må jeg ha, så skal jeg fikse det. Det jeg så skjedde i sted var at jeg fikk en slags granat som jeg har hørt rykter om at jeg kan... Ja, ok. Som jeg har... Du må løpe tilbake til basen, tror jeg. Grenade! Jeg har fått en grenade. Og du må holde inne. Men ikke bruke opp ting på ting vi ikke trenger enda, og du må løpe hjem. Jeg løper hjem? Jeg har ikke noe varme hjemme, jeg! Jo da. Er det? Jeg tror det. Så ble jeg ikke varmere av det da. Den har en slags GPS. 30 sekunder igjen. Estimated arrival. Se, du begynner å bli kald rundt i hjelmen og sånn. Rundt i hjelmen blir jeg kald. Da må du løpe da, holde varme. Men føles kontrollene bra? Jeg vet ikke, jeg føler ikke... Kan jeg kjenne på de? Ja, det kan du. Når du kommer ned dit? Jeg føler ikke det er noe problem med kontrollene. Jeg føler det er problemet at det legger. Ja.
Sånn, da kan du forsyne. Jeg har hørt at kontrollene med fly er helt forferdelig. Ok, det som ofte er et problem med ports til PC er at musa føles veldig rar. Det synes jeg ikke den gjør her. Det synes jeg er helt greit. Det er ikke noe sånn store forsinkelser eller noe sånt. Hva med drakta di? Kan du bygge noe på den? Første gang jeg spilte det spillet her, så var det mye bedre, mye mer ting jeg kunne gjøre. Life support, charge. Ja. Ja, se der, ja. Der, ja. Oi, se der, ja. Ok. Var det termosen min da? Ja da, det er termosen på topp. Så fint, da lever vi. Yet another day. Yet another day. Du trenger 41 iron til, Jonas, står du der. Torch? Du har en lommelykt, da. Ja, men hva... Jeg vil inn... Du må ha 41 iron til, Jonas. Dra tilbake til skaven. Ok, ja, vi må få til det, synes jeg. We got to make it funk. Altså, men det er jo... Som sagt, altså, jeg tror begynnelsen av dette spillet for nye spillere er veldig knote. Og jeg tror at spillet kommer til å fungere bedre generelt teknisk om en måneds tid. Det er jo utrolig kult at liksom alle de tingene du ser i horisonten der, kan vi gå til. Ja, det liker jeg jo. Her var det mye Iron, ja. Ja. Her er det vel Iron det som ligger her også, da. Har vi nok nå? Det tror jeg kanskje vi har, vet du. Starship, det er jo helt fucked. Oi, det er legget det. Her ser du hva vi trenger for det der. Vi må få crafta litt ting og sånt etter hvert. Scanner og analysis vision, høres ut som noe vi trenger. Repair. Ok. Det skal være F. Ja, zoomen. Da har vi reparert zoomen vår. Hvordan bruker du den? Du kan zoome inn, liksom? Kan du zoome inn mer? Åja. Det var fint, ja. Oi, det legger! Fy faen, det rullet han, ass. Hva var det andre greiene vi skulle reparere, da? På multitoolen? Scanner. Karbon trenger du da, 25 karbon. Ja, men... Å, nå kan du hente karbon, sikkert, fordi du har fjernet alt hjernet. Fjernet jeg alt hjernet? Ja, du brukte alt hjernet. Prøv å plukke opp litt karbon. Trærne eller noe sånt. Ta trærne. Eller den, ja. Ok. Inventory full. Nå blir det kaldt, da. Ta og følg den... gå bak, snu deg. Der var det et landemerke du kunne gå til, tror jeg. Der. Du kan prøve å gå til den, kanskje... Det er ett minutt, da. Press Q to melee. To melee. Kanskje ikke burde gå dit. Fuck it, du rekker akkurat. Nei, det er virkelig, men vi går dit, vi. Ja, det er ingen dyr, da. Er det... Flora. Hvorfor funker ikke genarmy lenger, da? Du står weapon charge depleted. Du må alt sammen charges hele tiden, jo. Ja, det må bli knotet, da. Så jeg håper man kan oppgradere de, sånn at man slipper å gjøre det hele tiden. Madre padre, madre padre, madre. Det er veldig digg design av alle tingene, men ingenting er så veldig funksjonelt enda. Nei, det kan være at det er fordi vi ikke er vant til det, men... Ruins lowlands. Boing, my jetpack is taking me upwards. Oh, fy face! Ok. Ja. Save. Oi. Åja, vi kan lagre her, ja. Ja, det er et singleplayer-spill, da, så vi må tydeligvis lagre, da. Lomatic item. Det var lys, rett og slett. Ok. Oi, det var litt kul J.J. Abrams land. Her var det ingenting. Her var det heller ingenting. Ja vel, så det var ingenting her da. Og det var save. Det var saven sin, det! Vet du hva, tror jeg vi kutter den her. Jeg kan ikke heller bare si for andre vil at vi skal teste noe annet til det spillet her. Det vi kunne gjøre er å få tak i en PlayStation-versjon, hvor det i hvert fall kommer til å funke. Ja, det kunne vært gøy. Men konklusjonen til denne videoen er, dette er et spill vi begge har gledet oss til veldig. Jeg har prøvd å ikke glede meg til det så veldig. Du har gledet deg ganske mye til det. Jeg vil si, ikke bruk 499 kroner på det på Steam enda.
Nei, jeg har noe øye. Du må la det få utvikle seg litt mer, fordi akkurat nå så er det ikke bra på PC. Jeg tror det kan være et bra spill, men dette spillet vi har spilt nå er ikke bra. Nei. Tusen takk for at dere så på. Si fra hvis dere vil se flere videoer fra Ingenmanns himmel. Ingenmanns himmel. Ha det bra! Ha det bra!